Father Raymond blew on my shoeling. Bermin Fellatoni, er packt ihn nicht presenning. Er hat verbrückt mit Monsieur Klavier, sitt Reglement. Du vet, at jeg ikke kan hamla. Og når han bør hjelp, Father, hjelp meg. Jeg står i støvla av sement, Father, hjelp meg. Jeg sa russisk roulette ikke en god idé, men han følte seg i slag, så tvang han meg med. Jeg så en spant magasine, han satte løpet mellom tennene sine. Hopp! La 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 la. For mig dubbel, dubbel dänga. Spor han upp, sätt upp ett kontrakt, ge en pengar. Du kan ta en handfull utav vår kollekt. Du kan bli som folkfest eller du kan bli prästen. Men kom aldrig tillbaka, för här är dina dagars halter.